President, la meg starte med å takke komiteens medlemmer for en svært effektiv behandling av denne loven og si at innstillingen fremmes av en samlet komité. Departementet legger i proposisjonen frem forslag om en ny lov om forskriftshjemmel for behandling av personopplysninger for å gjennomføre enkelte frivillige tiltak på barne-, oppvekst- og familieområdet. Og formålet med loven er å gi et rettslig grunnlag for å behandle personopplysninger slik at tiltak besluttet av statlige myndigheter på barne-, oppvekst- og familieområdet som ikke er regulert i sektorlovgivningen kan gjennomføres. Samtidig skal forslagene sikre en forsvarlig behandling av personopplysninger på området. Barne-, oppvekst- og familieområdet er et sektorovergripende felt, og lovgivningen kan komme til kort når det gjelder behandling av personopplysninger ved sektorovergripende tiltak. For å gjennomføre slike tiltak i dag vil det være situasjoner hvor det ikke foreligger et klart og tydelig rettslig grunnlag for behandling av personopplysninger, og hvor det kan være tvil om samtykke fra berørte foreldre og eventuelt barn er tilstrekkelig. Dette endres nå med den nye loven. Departementet presiserer at den foreslåtte loven ikke kommer til anvendelse i de tilfeller hvor sektorlovgivningen allerede gir et tilstrekkelig hjemmelsgrunnlag for å behandle personopplysningene. Komiteen registrerer også at alle høringsinstansene som har uttalt seg støtter forslaget. President, departementet legger i proposisjonen også frem forslag til endringer i enkelte andre lover. I lov 16. juni 2017 nr. 48 om adopsjon, lov 18. juni 2021 nr. 97 om barnevern, som foreløpig ikke har trådt i kraft, og i lov av 4. september 2015 nr. 85 om gjennomføring av kommisjon 19. oktober 1996 om jurisdiksjon, lovvalg, anerkjennelse, fullbyrdelse og samarbeid vedrørende foreldremyndighet og tiltak for beskyttelse av barn, foreslår departementet at det inntas en bestemmelse som gir hjemmel til å innhente taushetsbelagte opplysninger fra folkeregisteret når dette er nødvendig for å behandle saker etter loven. Og departementet legger også frem forslag til endring i lov 8. april 1981 nr. 7 om barn og foreldre paragraf 7, som innebærer at forvaltningen av reglene om reisekostnader ved samvær flyttes fra statsforvalteren og over til NAV. Og departementet legger til sist frem forslag til endring i lov 22. juni 2013 om arbeidsgivers innrapportering av ansettelses- og inntektsforhold med mer, slik at NAV har tilgang til arbeidstakerregisteret også i forbindelse med forvaltning av reglene om reisekostnader ved samvær. President, som jeg sa innledningsvis, så slutter en samlet komité seg til innstillingen.